Det er jo viktig for meg å levere uansett sjanger, men det er viktig å gi en god opplevelse av gospel, i og med at gospel betyr så mye for meg. Det har vært moro om folk syns det var kult, da. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. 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 He washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Ja, jeg tror det ble en solskinnsdag. Ja. Håper det. Ja, Thomas, du kan ikke surne i stolen når du hører det her. Nei, man blir jo ikke lei seg, og det hadde jeg ikke regna med heller. Og du er jo glad i gospel, jeg hører jo det. Og du synger jo alltid bra, Knut Anders. Du gjør det her òg.